Jeg heter Walid Ghanima, jeg er overlege i blodsykdommer ved Sykehuset Østfold, og jeg er professor ved Universitetet i Oslo og avdeling for blodsykdommer Oslo Universitetssykehus. ITP er en autoimmun sykdom der immunapparatet ikke lenger kjenner igjen blodplatene som egne celler. Immunapparatet begynner å angripe disse cellene, ødelegger dem. Det er mange autoimmune sykdommer, og mekanismene, eller det som skjer ved autoimmune sykdommer, er flere mekanismer settes i gang. Den ene er kroppen, eller immunsystemet, begynner å produsere antistoffer. Disse antistoffer angriper og binder seg til blodplatene, som blir fjernet etter hvert av milten og destruert. Det er den ene måten immunapparatet angriper egne celler. Den andre mekanismen er gjennom annen type celler som heter T-celler. Disse cellene angriper direkte blodplatene, og ikke bare blodplatene, men de cellene som lager blodplater i benmargen. Igjen destruerer eller ødelegger dem. Konsekvensen av dette er at blodplattallet i blodet de faller. Vi mister mange blodplater, samtidig benmargen klarer ikke å produsere nok celler for å kompensere for dette. Sluttresultatet blir lave blodplater. Og hva er blodplatenes funksjon? Jo, den hovedoppgave er å stoppe blødning. Når først man kutter seg, så er det blodplatene som lager en plugg eller for å stoppe blødningen. Og hvis vi har altfor lave blodplater, så klarer de ikke å stoppe blødningen. Og da er det på en måte ITP. Det er lave blodplater og økt risiko for blødning. Cirka 2-5% per 100 000 innbyggere får ITP per år. Vi ser to topper i forekomstkurven. Den ene toppen kommer i 20-årene, og det er mer kvinner enn menn som rammes av ITP i den alder. Og så faller forekomsten etter det, men så begynner å øke. Da kommer den andre toppen ifra rundt 60 års alder oppover, og det er jo lik kjønnfordeling i den andre toppen. ITP står for immun trombocytopeni, og det betyr at ITP er en immun sykdom der immunapparatet angriper blodcellene, altså blodplatene i dette tilfellet, og ødelegger dem. Konsekvensen av dette er at vi får lave blodplater. Normale blodplater vil ligge rundt 150-400 milliarder blodplater per liter blod. Ved ITP så er dette tallet skal være under 100 milliarder per liter blod. Og vi stiller diagnose ITP ikke bare når platene er under 100, men det skal være kun blodplatene som er lave. Det skal være normal blodprosent, hemoglobin skal være normale hvite blodlegemer. Alt annet skal være normal. Vi skal ikke finne noe annen sykdom som gir lave blodplater, eller kan forklare de lave blodplatene. Kun redusert antall blodplater. Men dette betyr jo ikke at når en pasient har en blodplate på 100 eller på 90, er at denne pasienten er utsatt for høy risiko for blødning. Risikoen for blødning begynner å øke når blodplatene kommer ned til under 30 eller under 20. Vi har noen pasienter som vi finner null blodplater, altså noen ITP-pasienter har ekstremt lave blodplater når de først kommer inn til sykehuset eller til legen, og da er risikoen for blødning høy hos denne kategorien, og vi må behandle sykdommen ganske raskt for å heve platetallet. ITP kan forsvinne, og dette
skjer spesielt hos barn. Hos barn så er jo 60-70% av tilfellene av ITP vil forsvinne spontant og uten behandling. Dette er ikke det samme hos voksne. ITP kan også forsvinne spontant hos voksne, men det skjer i langt mindre grad enn hos barn. Det er derfor vi starter behandling hos de fleste. Men det kan også ITP forsvinne underveis og under behandling hos en ca. 30-40%. Resten kan få en mer kronisk forløp. Og med kronisk mener vi at ITP varer i lengre enn et år. Men selv om ITP kan ha et kronisk forløp, så kan vi behandle det og heve blodplatene slik at pasientene blir bra og blødningsrisikoen faller, så de blir ikke utsatt for blødning. Cirka halvparten av ITP-pasienter har blødningssymptomer ved diagnosetidspunkt. Heldigvis 80-90% av disse blødninger er kun hudblødninger eller blødninger i munnslimhinnen. Så det er ikke farlig i det hele tatt. Cirka 10% kan få mer alvorlige blødninger, som blødninger fra urinveiene, fra magetarmsystemet, og 1-2% med ekstremt lave blodplater kan få hjerneblødninger, og det er det vi må prøve å unngå, behandle pasienter for at det ikke skal skje.